Og han ene her lagger. Oi, oi, oi. Det var han som tok meg i stad, det. Ohohoho. Oi! Ja! Åh, oh, sorry! Nei, jeg tok han, faktisk. Ja, du gjorde det. Hva skjedde det? Are they referring to the parry? Det er litt redd ut. Barbert på. Ah, contend. Oi. Jeg må bytte til straight sword, faktisk. Men hobby. Oi, har du sett deg, gutt? Oi! Oi! Det er ikke mulig! Jeg vil lande på det. Var det begge? Ja. Han har forhjuling. Der var du. Nei. Var det faktisk hele veien ut? Oi. Nei. Jeg traff den faktisk. Han er sjuk. Jeg hoppet ut, da. Når du sa hoppet ut, så sto han der, og når jeg... Å nei, er ikke Michael her?